Halla! Vi etablerer med deg den nye bloggverandaen. Fortsatt ikke for sent til å kjøpe den gamle, det er visning på torsdag. Yeah, 31. august nærmer seg. Skistiv er tilbake. Takk for den varme mottagelsen vi fikk når vi i går returnerte til internettet med Adept mot Big Daddy Karsten. Mange som satte pris på det. Fed Battle, både Karsten og Adept battler 31. også. Get Your Ticks, billettsalget er godt i gang. Vi har et par call-offs fra den første line-upen jeg offentliggjorde. Det er KJ mot Posto og Tabasco mot Svarte Petter. Jeg har hooket en ny battle, sånn at vi da er nede i 7 og ikke 8. Det er Daten Du fra England, bor i Norge, mot Palabras. De kjenner hverandre meget, meget godt, så det kan jo bli en personlig og festlig affære med offentlig skittentøysvask. Ellers er det altså dobbelt mot Rese. Det har dere ikke sett enda, men begge de tok et godt skritt sist. Har battles på vei ut i løpet av kort tid. Digge Vibber mot Kafka. Sistemann mot Ben Baller. Kongen av Trondheim, come catch it. Adept mot Zeps, på engelsk. Går det bra, så kan det fort bli flere battles på engelsk på Adept. Han er jo halvt australsk, har alle forutsetninger for å drepe folk. Drift mot Elling. Need I say more? Drift mot Elling. Og ikke minst Bru mot Big Daddy Karsten. I tillegg så blir det også premiere på Skis TV Cyphers Volum 3. Foreløpig ingen på noe sosialt medium som har klart å gjette riktig line-up på en cypher, heller ikke nå på treeren. Mange bra forslag, men den som kommer er fet i hvert fall. Kom og fuck med oss klokka 2 på Blå, lørdag 31. august. Billettene er allerede i salg på billettservice. Ja, hvis du vil vite om du kan kjøpe i døra eller om det blir utsolgt og sånn, så bare følg meg på Twitter. Uhentet billetter selges jo uansett i døra, så det er jo noe samme hva, men det kan jo godt hende det blir mange også, vi får se. Ja, håper du er sulten for litt battling igjen. Vi ses.